Før vi starter arbeidet med taket, må vi dekke til for å unngå malingssøl på gulvet. Bruk maskeringsteip og papir. Siden taket her er lakkert, må det mattslipes før det males. Bruk støvmaske og slip taket med en pussekloss. Ikke bruk grovere korning enn 100, slik at du unngår riper. Fjern alt pussestøv ved å bruke en børste eller limklut. Nå er taket klart for første strøk. Her brukes vår Harmoni sperregrunn, som har god dekkevne, og som i tillegg gjør at man slipper å bruke kvistlakk. For å lette arbeidet, påføres malingen med en minirulle beregnet for jevne underlag. Rull to takbord i ca. 1 meters lengde av gangen, og bruk en fordriver til å male mellom takbordene og glatte ut malingen. Resten av taket males på samme måte. Et tips for å lette arbeidet og bedre resultatet er å få malingen til å tørke saktere. Dette oppnås ved å senke temperaturen i rommet og eventuelt åpne vinduene når det er høy luftfuktighet ute. Før neste strøk dores spikrene som stikker ut. For å få best mulig resultat bruker vi nå kitt, sparkel eller formtre til å tette alle hull og ujevnheter. Her brukes formtre fra Liberon. Den påføres med en liten sparkelspade som vist her. Gå gjerne over med en fuktig finger for å glatte over til slutt. Når sparkelmassen har tørket, pusser man over med pusseklossen. Deretter børstes taket før enda et strøk med sperregrunn påføres. Til det tredje og siste strøket velger vi her å bruke Harmoni panel og dør 15V, som har en pen silkematt overflate. Vi har her noen lakkerte skapdører som skal males. For at malingen skal få skikkelig fest i lakken, må dørene mattslipes. Det gjøres enkelt ved bruk av en pussesvamp eller pussekloss som ikke har grovere korning enn 100. I dette tilfellet brukes en pussesvamp med 180 korning. Pass på at dørene pusses nøye på begge sider. Etter at pussingen er ferdig, må dørene gjøres helt rene for støv før de males. Bruk derfor først en børste for å få bort mesteparten av støvet, før du til slutt tørker grundig over med en limklut. Det kan være nyttig å bruke baksiden av et knivblad eller lignende sammen med limkluten for å fjerne støv der hvor det er vanskelig å komme til. Siden disse dørene ikke har kvister, trenger vi ikke å bruke vår Harmoni sperregrunn. Vi kan derfor male med vår panel og dør 15V interiørmaling fra første strøk. Påfør malingen med egnet pensel og i tynne strøk, slik at du ikke får sig i malingen. Mal den indre delen av døren først, og rammen til slutt. Antall strøk er generelt avhengig av hvilken farge som brukes. Mørke farger kan kreve et strøk ekstra i forhold til lyse farger.